Norge har ambisiøse klimamål, og oljeindustrien har store utslipp. For plattformer og andre anlegg drives av gasskraftverk som slipper ut CO2. Og det er politisk flertall for at slike anlegg heller skal drives med renere strøm. De skal elektrifiseres. Og der ringer telefonen til Ove Trellvik fra Høyre. Velkommen. God morgen, ja. Det var alarmen for å komme inn i studio. Ja, det var det. Du, Høyre og Venstre kom med et forslag før påske om at oljeindustrien selv må sørge for at det produseres ny kraft for å gi denne strømmen til nye oljefelt som skal bygges ut. Hvorfor er det viktig? Det vil komme dit her nå at man har fått tilsagn på 15 terawattimer med strøm fra kraft fra land for å elektrifisere sokkel og nå klimamålet i 2030. De siste prosjektene som har søkt nå i november fikk nei. Visund, Snorre, Gullfaks, de fikk nei. Derfor er det viktig at vi nå kommer i dialog med oljeselskapene og får til en produksjon av erstatningskraft, sånn at vi klarer å få elektrifisert de siste 5-6 terawattimene med kraft fra land til sektoren, på petroleumssektoren, slik at vi får full elektrifisert sektoren og nå klimamålet i 2030. Det er mange år siden Høyre sa ja til elektrifisering. Dere har mange i år visst at kraftbehovet i Norge kommer til å øke. Forstod dere ikke hva dere vedtok da dere sa at det skal elektrifiseres uten dette kravet til at oljeindustrien selv må sørge for denne kraften? Ja, Høyre har vært tilhenger av elektrifisering av sokkel, gitt at vi har hatt rikelig tilgang på kraft, og det har vi hatt. Problemet er at denne regjeringen har ikke klart å få ny kraft opp på nettet. De har fått 0,3 terawattimer opp på nettet. Dere har vel styrt lenger enn regjeringen? Da fikk vi 16 terawattimer opp på nettet med ny kraft. Sånn at det har fullstendig stoppet opp med den nye regjeringen, kraftutbygging, og få ny kraft tilgjengelig. Og det er derfor petroleumssektoren nå har møtt veggen og ikke får ny kraft fra land. Og da må vi tenke nytt, for det er viktig at vi når klimamålene med petroleumssektoren, og at de får fortsette programmet sitt med elektrifisere sokkel. Lars Haltbrekken fra SV, velkommen. Takk. Er det uvant å skulle sitte her og skryte av et forslag fra Høyre om krav til oljeindustrien? Nei, men vi jubler over alle som blir enige med SVs politikk. Det er flere år siden SV sa at oljeindustrien må kutte utslippene ved å sørge for å bygge ut like mye havvind som det de skal bruke på å elektrifisere. Og det er helt avgjørende at oljeselskapene kutte sine utslipp om vi skal unngå de mest alvorlige konsekvensene av klimakrisen, for det er tross alt oljeselskapene som slipper ut mest klimagasser i Norge og har hatt den største økningen i sine utslipp også. Men hva savner du i forslaget fra Høyre og Venstre? Det som vi savner er konkrete virkemidler for at det her faktisk skal skje, at vi sikrer at oljeselskapene bygger ut like mye havvind som det vi trenger for å elektrifisere sokkelen. Der har vi et par forslag som vi håper kan få flertall nå i løpet av våren. Vi håper på en bred enighet i Stortinget som både sikrer utslippskutt og som sikrer at vi ikke bruke strøm fra land. Og de to forslagene vi har, det ene er en omstillingsavgift, eller du kan kalle det en produksjonsavgift, hvor du da ilegger oljeselskapene en avgift per produsert enhet olje og gass, som så kan gå til å finansiere utbygging av havvind. Den andre muligheten som vi ser på er jo å ilegge en elavgift på bruk av landstrøm. For i dag er oljeselskapene fritatt den elavgiften vi andre forbrukere og store deler av næringslivet betaler. Trellevik, hvordan har dere tenkt til å få det til? Petroleumsselskapen har en egen interesse i å få seg kraft fra land. Det viste jo disse siste søknadene som kommer på bordet nå, at de ønsker å ha mer kraft fra land. Hvis vi gir de alternativet til å kjøpe havvind, eller kjøpe kraft fra karbonfangst og lagring med gasskraftverk, så er det en kraft som er dyrere enn vanlige kraft fra land.
Men får de det tilbudet, så må det jo det kunne vurderes opp imot alternativet. Og hva er alternativet hvis ikke du får kraft fra land? Da må du jo enten stenge produksjonen ned, eller skaffe deg kraft på en annen måte for å nå klimamålet. Og sånn som jeg oppfatter petroleumsbransjen, så er det en iver etter å nå klimamålet i 2030. Men de trenger altså kraft fra land. Så det vi ønsker nå, da, det er jo at petroleumsnæringen selv ser behovet sitt for kraft fra land, og at de er villige til å inngå en avtale med kjøp av 5-6 terawattimer med elektrisk kraft, for eksempel, havvind. Da kunne man for eksempel ha realisert et stort felt på Vestlandet, ut forbi kysten vår på Vestlandet, med 5-6 terawattimer kraftproduksjon, og petroleumsektoren forplikter seg til å kjøpe denne kraften her, for eksempel, i 15 år fremover. Jeg hørte ingen av SVs forslag her, Patrick. Neida, men vi kommer til å jobbe for de forslagene, men det kan også være at det finnes andre muligheter. Det som er viktig er at vi kutter utslippene fra oljeselskapene. De er den største forurenseren i Norge. Det er vi avhengig av for å nå klimamålene, for å unngå klimakrise. Og så mener jo SV også at vi er nødt til å stanse leiting og stanse tillatelse til nye oljefelt. Da kan du følge opp anropet du ikke fikk tatt i stat heller. Takk for debatten. Det var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.